God dag, folkens, og velkommen til mitt fyrverkeri 2018-2019. Sist gang jeg hadde hanglet litt pinner, så fikk jeg ganske mye views, så vi får filme igjen. Og jeg vet ikke så mange som tar turen, så det kan bli en kjekk video for noen av dere i hvert fall. Jeg jo siste år med pinner i Sverige nå, så jeg måtte ha litt. Men la oss hoppe inn i det. Første pakken, og en av de største, det er en Grand Finale XXL. Den er det 6 ganske store raketter i. Har ikke peiling på hvordan den er, men den er grei den. Den koster vel 650, tror jeg det var. Så vi setter på at den er nice. Neste, det er en Dream Star. Den er det vel cirka 15 raketter i, og ja. Det verste der er vel nice, men disse her. For å vise hvor sliten disse er. Like stor som fingeren min, de minste her. Så de kan det fader ikke være mange gram krutt i og noe sånt, men ja, det er jo greit nok. Hver siste de hadde, så bare kjøpte den. Men jeg får ikke så mye av den da. Så går vi over på Svea, der har vi en pakke Striker. Det er 4 raketter, og de er faktisk litt større enn de ser ut som. Jeg tror ikke at han klarer å fokusere når jeg går så nærme, men skal vi se her. Ja, han vil ikke det. Men det er i hvert fall 40 gram krutt i per av disse rakettene, og det er ganske bra for det. I denne supermonsteren, den er jo gigantiske, og den er det også bare 40 gram i. Så at det så små hermetegn-raketter har så mye krutt, det er nice. Koster vel 150 var det, så ganger jeg egentlig på at jeg kjøpte mer av den. Det å betale ca. 40 kroner for en 40 gram rakett, det er nice. Ja, den Dreamstar, hva koster det? Jeg tror det var 350. Husker ikke helt den 350-400. Men så går vi videre på Wild West. Her ser dere jo prisen. Den hadde jeg i 2015 når jeg tok turen, og ja, den er ikke så bra egentlig, men det er ikke så mye å velge mellom nå til dags heller, så jeg bare tok den. Og det er greit å være litt smått også. Det er vel 30 gram krutt i de største der, så det er ikke så gale, men ja, da går vi videre til favorittene mine, og det er 2 pakker med Vikings. 700 for de, ganske dyrt egentlig. Når jeg var for 3 år siden, kostet de 555, tror jeg det var. Så de er blitt litt dyre nå, men det er jo de største du får tag i, så for de hadde ikke lille Bertha eller noen av de, så da måtte jeg ha 2 av dem. En til i år, og en til neste år. Så disse er bra de øverste der. Jeg tror det er 65 gram krutt i de, 60 gram. Husk ikke på toppen av HV, og på de der er det 50 eller noe sånt. Så de er bra de her. Neste så har vi en liten pakke med King of Thunder, eller Thunder King. Det er egentlig bare sånn så man, eller det er bare små airbombs da. Så jeg kjøpte de egentlig bare for jeg synes designet var litt kult. Kinesisk. Men ja, det koster. Men de var faktisk ganske billige også. Hva var det? Det var 20-30 kroner for en 5-pack. Og det koster jo ja, litt mer i Norge for å si det sånn, så det var ikke så galt. Neste er en supermonster. Den fikk jeg gratis. Jeg handlet på 2 forskjellige butikker, så hvis jeg hadde handlet alt dette på en butikk, så hadde jeg sikkert fått noe mer. Men jeg fikk 100 kroner rabatt, og så fikk jeg ja, den gratis, så det var ganske nice. Og så har vi noe galt. Løye her holdt jeg på, så hvis jeg fucking skal åpne den, da. Tanks. Det måtte jeg ha. Det er 10 år siden sist, for å si det sånn. De hadde ikke de i 2015 når jeg var der, men nå hadde de. Så da kjøpte jeg 2 pakker med det. 2 6-pack. Og så, det siste. Valhall. Det er et 76 skudd batteri.
Jeg gidder ikke å vise zoom inn, for det er det dere lærer ikke å se det uansett, men det er 800 gram krutt i den, og det er grevlig bra, siden den bare koster 5,99. Sitt video-event, gjør den ikke i Norge, så jeg greiste jo egentlig for å handle pinner, men denne her var så bra at jeg måtte bare ha den. 10 skudd 30 mm, 24, 25 og 42 i 20 mm. Så den skal bli nice. Så her ser dere alt igjen, en siste gang. Det kan være det kommer oppdatering. Jeg skal selvfølgelig handle litt norsk også, men da er det mest store batterier og sånt. Så ja, det kan være det kommer en liten oppdatering på det, men dette er jo hovedinnhandlingen. Så ha et godt nyttår, folkens. Peace.